trygghet for helse og arbeid. Ja, Remi, er det 1. mai, morgendagen, dere øver dere til nå? Ja, øver og øver. Det meste var jo klart på forhånd, men vi visste jo ikke at denne krisen skulle treffe så hardt. Og dette her er faktisk første gang siden 2. verdenskrig at vi ikke kan markere dagen sånn som vi pleier. Ja, for Karl Emil, dette var bare for TV Haugalands kamera. 17. mai, eller 17. mai, sier jeg. 1. mai-toget blir ikke sånn som dette i morgen. Nei, dessverre. Det blir ikke sånt. Det er ikke noe... Det blir ikke noe kjekke feiring, sånn sett, men det, hva kan vi gjøre med ut av situasjonen? Så nå blir det digitalt? Nå blir det digitalt. Det er første gang vi er med på det, så det blir spennende å se hvor mange som følger med oss. Så det blir bra. Kjære kamerater, på vegne av LO i Nord-Rogaland så vil jeg ønske dere alle en riktig fin 1. mai og gratulere så mye med dagen. Da sitter vi her foran computeren din, Remi. Vis da hvordan dere skal markere 1. mai digitalt. Ja, du kommer inn på denne her nettsiden som jeg har lagt for anledningen. Det første du ser det er en hilsning-åpningsappell fra leder av LO i Nord-Rogaland, Steffen Høyland. Den kan du klikke og se her. Og så er det litt kort informasjon. Her vil du se hvem som har vært med å bidra. Her kan du også se årets paroler som er lagt. Her er også en liten video med noen faner fra Rådhusplassen i Sauda og Folkets Hus. Og helt nederst her så vil dere se alle talere og appellanter for dagen. Vi har tre hovedtalere da, som er Ingrid Fiskå, Mimir Kristiansson og Anniken Huitfeldt. For å se disse talene så vil du bare kunne trykke her, og så kommer du direkte til videofilen. Det blir jo tilgjengelig da på 1. mai tidlig på morgenen. Så har dere litt mer lokale taler også? Ja, fra Haugesund så har Rødt Haugaland lagt ned krans og holdt appell ved Bernhard Hansen-monumentet. AUF Haugaland har holdt en appell og lagt ned krans ved 22. juli-monumentet. Og fra Karmøy så har Siv Storesund holdt appell. Inger Elise Netland Kolstø fra Karmøy Arbeiderparti. Odd Magne Hansen fra Karmøy SV og Hilde Slottnes fra Karmøy SV og FO Rogaland. Og hvis du vil gå i 1. mai-tog, selv om det ikke er lov og mulig alt det på seg, så kan jeg gå virtuelt her, forstår jeg. Ja, stemmer det. Du kan trykke på en knapp her som står «Skal delta», og da vil du få en avatar, mulighet til å velge en egen avatar som stiller seg bak den taleren og appellanten. Og da kan du trykke på «Start toget», og så vil toget rulle over skjermen. Det blir jo spennende å se da, hvordan oppslutningen blir digitalt. For oppslutningen fysisk de siste årene, det har vel bare økt for 1. mai? Ja, absolutt. Og 1. mai-komiteen i Haugesund og i Sauda har gjort ganske godt stykke arbeid da, både i år og tidligere. Så vi har jo fått veldig gode talere og appellanter. Og jeg er sikker på at selve dagen vil bli fin. Og med det innholdet som vi har lagt nå allerede på forhånd, så tror jeg det kommer til å bli en god oppslutning. Selv om det blir på en litt annen måte da. Vi hører jo på dialekten din at du er fra Sauda. Du jobber på smelteverket der inne. Er 1. mai større enn 17. mai i Sauda? Ja, det var jo en periode der det var det. Det var jo gjerne i etterkrigstid, og så var jo de dagene like store. Men vi har, til tross for nye tider, så har vi jo klart å holde en god oppslutning da. Det er fremdeles stor stas, og i fjor så feirte vi jo også 1. mai i Sauda igjen i Arbeiderbevegelsen sin stavkirke, da, Sauda Folkets Hus, som har vært stengt ned og renovert da, i senere tid. Så det var veldig stas, og det var en historisk stor oppslutning på den dagen i fjor i 2019. I Haugesund så har 1. mai-toget vært relativt langt det jo de siste årene. Hva sier de gamle trofaste som alltid pleier å være med? Er de også skuffet nå at dere må gjøre det på en helt annen måte? Det tror jeg nok de er. Siden når vi har gått i tog og når vi har vært tidligere på Havneberg, så har det vært godt oppmøte av de eldre og de som har vært med og hatt 1. mai i sitt blod. Så, og at det ikke blir det i år, det blir litt tungt tror jeg for de fleste. Dere pleier jo å ha masse paroler. Hva blir den viktigste?
Vi har jo hovedparolen da, som er trygghet for helse og arbeid med tanke på dagens situasjon, men jeg tror nok uansett så vil nok den alvorlige situasjonen som preger samfunnet i dag, det vil jo være arbeidsledigheten som nå har oppstått. Med mer enn 430 000 arbeidsledige så er det, det savner jo sidestykket i norsk historie. Det har aldri vært, landet har aldri stått overfor en sånn situasjon som vi gjør nå. Og jeg tror det er kun vi i LO i fagbevegelsen som har evnen og muligheten til å gjøre noe med det som vi står overfor. Og hvis ikke vi får på plass politiske virkemidler og tiltak videre og fremover, så kan dette her bli ganske skadelig for både økonomien og for samfunnet, og selvfølgelig for den enkelte og den familien som dette her preger. Og det er jo også ganske mange. Du jobber altså på smelteverket. Du jobber på Scandic Maritime, gjør du ikke det? Det stemmer. Hva er det du gjør der? Der jobber jeg i resepsjonen. Ja, er du permittert nå? Eller? Jeg er ikke permittert. Nei, det er jeg ikke. Ja, men at dette blir en viktig parole for dere, det er ingen tvil om. Ja, det stemmer. Så det er viktig å belyse dette her. Og det er en lei situasjon, men jeg håper vi kommer snart ut av den. Du kan få trøste deg med at det er ikke så farlig om det blir stygt vær i morgen, for det blir digitalt likevel. Det stemmer. Så det som er litt positivt, er at jeg håper at når vi gjør alt dette digitalt for første gang, så åpner det mulighetene for at folk som tidligere ikke har deltatt på markeringen, nå får anledning til å delta hjemmefra. For du kan sitte på telefonen, på iPaden, på PC-en, EDB-maskinen og trykke deg inn og så se. Og fra stover de hjemme. Og det kan jo gjøre at flere får med seg både paroler, appellanter og talere for dagen. Så du ser bare det positive i det, dere da? Det er klart det. Når du står med det røde flagget, så blir det en litt sånn ivrig, vet du.